British Museum. De har en del veldig verdifulle gamle bøker, gamle håndskrifter I Bibelen og så videre. De har blitt flyttet fra gamle erverdige British Museum til British Library som ligger bak meg her. Nå skal vi ta en tur dit inn og se hva vi finner. Midt I biblioteket her så har de laget glass og et spesielt klimaanlegg for disse gamle bøkene I Kongens gamle bibliotek. Her det utrolig mange bøker, høyt opp til taket og langt ned I kjelleren, og man bruker en spesiell heis for å komme inn til disse gamle bøkene. De mest verdifulle skattene ligger I midlertid I et annet rom, som hvor de enda mer beskyttet. I dette fantastiske biblioteket så råder en helt spesiell atmosfære. Denne håndskriften fra 300-tallet kanskje det mest verdifulle som Britisk museum har. Den ble funnet av Tischendorf midt på 1800-tallet under besøket på Katharina-klosteret. Så etter mye krangling med munkene og med patriarken I Egypt så fikk han utlevert dette håndskriftet. Han fant det på en celle som en munk hadde, og de visste ikke hvor verdifullt det var, men etter mye om og men så kjøpte Britisk museum det for 100 000 pund for mange år siden, og nå ligger det her. Mens munkene på Katharina-klosteret, de har jo ikke lenger dette manuskriptet da, men nå har jeg muligheten til å se det direkte, og hvis du ser her så en del, du kan kjenne igjen ordet martyria står her, det hvor slutten av Johannes evangeliet, hvor Jesus forteller hvilken død Peter skal ære Gud med. Dette muligens en av de biblene som Eusebius lot skrive. Det en del skrivefeil I nytestamentlige utgaven her, mens vi beveger oss over til den gamle testamentlige delen av samme komplette Bibelen, så ikke så mange rettinger her. Jeg må være stille her, og jeg tror ikke det lov å gjøre videoopptak, men vi jukser litt her. Codex Sinaiticus det eldste håndskriftet, mens den jeg har her, Alexandrinus, ikke like gammel, men det her også en komplett Bibel, men den vel fra 400-500-tallet.